Misjonens lokale nyheter. Ja, det sier seg selv hva dette er, de lokale nyhetene der altså. Vi skal begynne i et sted hvor jeg må innrømme at jeg ikke vet hvor det er, da det ikke står noe på dette klippet som vi har fått tilsendt. Men det er i hvert fall en meget, vi skal til Nynorskland, og vi skal til en meget betent sak. Lyspæra gikk i gulvet. Steinar Stenersen, som bor i Hjortåsen i Kårevik, ikke så langt fra Eldøyene, kvakk dobbelt da Goliat ble sprengt fredag morgen. Hæ? Jeg skulle gjerne gjentatt det. Altså, for å si sånn, hverken Kårevik, Eldøyene eller Goliat ringer ei bjelle for meg. Det kan høres ut som en hoven blei, men slik er det altså ikke. Jeg var oppe, men visste ikke jeg skulle sprenge tidlig på morgenen. Det ble et kraftig smell, og det ristet i huset, slik som det også gjorde onsdag. Fortell Stenersen, så fikk seg enda en overrasking. Ei av lyspærene i ei spotlight-ramme losna og fall i gulvet. Jeg merket det ikke før etterpå. Ikke noe stor skade, men det forteller lett om hva krefter som har vært i sving, konstaterer Stenersen. Det er litt fordi jeg har hatt sånne spotlighter som har falt ut uten at det har skjedd noen ting. Ja, det forteller også litt om at den ikke var festet ordentlig. Jeg forteller det. Ja, godt å høre. Ja. Vi skal til, jeg tror det er Namdalsavisa, som kan fortelle på en meget inngående måte om noe som har skjedd. Ja vel. Bråstopp for kveldsmaten. Namsos. Det er torsdag kveld. Pappa Kurt har vært på butikken og kjøpt to havrebrød, ekstra grove sågar. Og jeg liker presens. Ja. Har vært, var riktig nok der, men det blir presens etter hvert, tror jeg ikke det. Det er sunn og god mat for tre barn og to voksne i huset. Mm, vi er i situasjonen. Vi er det. Først skal husets ettåring ha kveldsmat. Brødskiver skal bli. Pappa skjærer av skalken. Så ei skive, og ei skive til. Det er da han kjenner at kniven liksom stopper i noe. Jeg la ned kniven og så etter hva som gjorde det. Da så jeg den lille jernringen, en stoppskive inne i brødet, forteller Førde. Hvor er skruen? Han pirket den ut, kikket den på den og tenkte sitt. Hvis jeg fant en stoppskive, hvor var skruen? Var det mer jern i brødet, kanskje? Uansett tok jeg ikke risikoen på å servere slikt til ungene mine, sier småbarnsfaren og tilfører. Heldigvis. Kastet han det? Heldigvis hadde jeg kjøpt to brød. Åh! Så det ble kveldsmat likevel. Bra. Hva tenkte du da du fant stoppskiva? Jeg ble egentlig litt irritert og tenkte på hva som kunne skjedd dersom jeg ikke hadde funnet den, men servert den i brød til denne lille karen, sier pappa og stryker Daniel ømt over hodet. Daniel, som akkurat har fått ei brødskive uten jern, spiser uanfektet videre. Han lar seg ikke affisere av eventuelle fremmedartede tilsetningsstoffer i maten. Ekspert på å finne ting. Nå gikk det bra denne gangen, og ingen liten gutt fikk stoppskiva i lufterøret. Knut Førde ler litt og forteller at det slett ikke er første gang han har funnet fremmedlegemer i maten. Er han ekspert, eller? En gang fant jeg en dentpastill i ha-på-glasset. Og jeg er ekspert på å finne hår i maten, flirer han og grøsser litt. Bra type. Herlig skrevet. Hva er journalistens navn? Journalistens navn er Tone. Det er umulig å se. Aflerett. Det går ikke an. Det går an. Aflerett. Ja vel, vi skal til telen.no. Der har vi ikke vært så ofte, men de har også en dramatisk overskrift. Føler seg lurt av TV 2. Ingen Arne Hjeltnes dukket opp for å snakke med oss. De lurte oss. I lang tid har TV 2 sendt forhåndsomtaler av et nytt program de begynner å sende mandag. Det vet vi jo da er Fly med oss. Yep. I disse forhåndsreklamene oppfordrer de folk til å troppe opp der Arne Hjeltnes og resten av TV-teamet lander. Første stopp var Notodden flyplass. Noen troppet opp for å møte den sympatiske TV-personligheten, men han kom ikke. Skuffende! Vi fulgte oppfordringen og syntes nok noen fra TV-teamet burde kontaktet oss. Vi så dem bare i det fjerne. Det så ut som de hadde vært på den nye brannstasjonen, men vi ble stående utenfor stengte porter uten å få snakket med noen.
sier Reidar Hosar. Det hadde jo vært morsomt å få snakket med Hjeltnes. Vi er jo vokst opp med han på TV med gutta på tur og mange artige matprogrammer, sier Laila Riverud. Ja, vi er skuffet. Men noen stor sak er det jo ikke. Nei. Det er nok riktig. Det er helt korrekt. Og fint korrekt. Vær var det jo også, ja. Sier Marianne, mens de på god avstand får se at helikopteret letter fra flyplassen for å fortsette på reisen. Ja. Ja, vi avslutter i Ringsaker Blad, ja. Som bare kan, vi behøver ikke lese hele saken. Jeg tror vi bare nøyer oss med overskriften, som jeg synes er meget beskrivende for saken. Ja. Johannes, det er, vi bare setter først, sitter en gammel mann inne i en bil. Dette er saken. Johannes, 94, girer ikke ned. 94 år gamle Johannes Sørlin girer ikke ned. Hans nye bil har automatgir. Det var de lokale nyhetene, det.